de så veldig bra sett. Nei. Vil jeg si. Har du bitt? Nei, jeg bare vil ikke bitt. Han sanker en gule kort i hvert fall. Nei, jeg er ikke inne. Vi ut på tur i Hass akkurat nå, og vi har med oss Mr. Hei! Han dulmer himself. Så vi på vei til... Vi i Düsseldorf, vi på vei til... Dortmund. Mellom deg, oppå, og kamera oppå toppen. Og jeg hadde første rad med veiene. Kan dere strekke ut helt og sånt? Vi kan starte bloggen her, fordi vi har nemlig to signerte boller oppi baggen her. En av han misteren som står her, han dulmer. En av Erling Breit Haaland. Vi var nettopp der nå i Dortmund. Måtte mellomlandet her i København, kansellert fly. Så se helt til slutten for å få med deg hvordan du kan vinne en av de to signerte ballene. Jeg signerer en jeg også, så du kan vinne en av meg. Så følg med helt til slutten. Kjør blogg. Og kul skjer. Og kul. Nei, det var det ikke. Jeg bare ser på. Jeg hadde gjort en dritt på det der. Du hadde herjet der nå. Ja. Jobba han tom. Ferdig med FIFA Volta Challenge. Ja. Jeg var på lag med Erling. Gjør vi triks da. Skal vi ha triks? Let's go. Jordan Stål. Jordan Stål. Jordan Stål. Kom igjen. Der! Let's go! Nå er Randulle mot Haaland. Hvem tror du vinner? Randulle. Lett. Ja, er vi klare? Jeg veldig klar. Jeg klar. Hvem vinner? Erling sier at han hadde null forventninger. Hvor selvtilliten din nå? Selvtilliten på banen er på topp, men her... Ja, det liksom... Det på PS4, det ikke meg. Er du Xbox? Det liksom ingenting stemmer, altså. Ja, ok, jeg skjønner. Ja, det blir spennende altså, å se. Ja, litt sminke. Så, hallo folkens. Velkommen til en helt ny video på kanalen. I dag det en ganske spesiell liten video, for det har vi med oss. Hei, Erling. Du klar for FIFA Action? Nå går det, men vinner. Nei, det ikke. Han sanker en gule kort i hvert fall. Nei, jeg er ikke vinner. Bra, bra. Må vise deg. Ja, hva er situasjonen? Man står her og ser. Ok, jeg må gå inn. Ok, få se. Oi, oi, oi. Ja. Den er fin. Den er ikke fin. Men den syns nesten ikke, da. Jeg skal bøye meg for å filme deg, ikke sant? Så hører jeg på sånn. Det var verdt det. Du kjøper en ny bukse. Ja. Da er vi klare. Nedtur. Vi trodde vi hadde ett tidligere. Og nå skulle det... Skjer du da? Musikkstille. Skru høyt av han seg på. Var så uheldig og mistet... Nei, mistet ikke flyet, men vi ble omboka igjen. Så nå sitter vi her. Nå skal gutta ta seg en pils. Og det er fortsatt. Jeg får tjene chille litt. Vi tenker vi skal avslutte vloggen. Og som sagt, du kan vinne tre signerte baller. En av Randulle, en av... Haaland og en av meg, og det du trenger å gjøre... Meg, ja. Nei, eller ingen som rusj. Nei, jeg er jo fortsatt. Ja, ja. Men det du må gjøre, kommenter hvem som vant Volta Skills Challengen av mitt lag, og hvem var det jeg spilte mot igjen? Du spilte mot Nico Schulz, Jadon Sancho og en freestyle motherflicker. Ok, facts. Ok, hvem vant?
lik, du må også subscribe, så trekker vi ut tre forskjellige vinnere. Det helt random, så uansett om du har lyst på Randulle-signatur, Haaland eller min, så trekker vi bare helt random. Så du skal kommentere, lik og subscribe. Vi skal prøve å oppdatere litt oftere her på den norske kanalen. Så ses vi I den neste videoen.